questo poi free. Poi ora. Cioè, parla te. Io non fresco. Ma ne cosa non sarà? Ma tu! Tu forse tos? Det var det fan, du är inte toxic. What, this is America? Du är inte toxic zombie nu kör. Oh my god, det är så mycket i flygning. Gå! Hä? Oh ja, pfff. Det är en bomb, det är så hårt smash för vad det är det kallt. Det är ganska even nu, tror jag. Kom här, du sa, han är en jäkla doktor och jäkla bra. Det är en jävla skapdoktor. Nej, du måste banna här. Du måste banna. Ja, du måste ju... Det andra hos är fint. Så alla vet vad det är, men det går fint. Basically. Det är som att vi säger fönch istället. Ja, basically. Det är definitivt vad det hela var freaky. Sen är det bara det här med ungen att det kan. Oh, ändå en typ av forward smash. What is going on? Det är det. Nej, det är inte det. Det är det. Det kräver lite spacing och faktiskt snabbt med tipparna. Inkluderar att sätta den körfaldig upp B och till dess du mår vi inte riktigt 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 sammanhang. That's really wrong. Oh. This sounds wrong. All up on here. Där. Där. Wow. Där. Ska vi se en sång igen? Är det? Men var det liksom? Jag har fått med mig. Vad säger du då? Och ändå en ny till Peace, vi vet. Niklas skulle bara ha fått en fyrt och bara hållit dyna båken hemma. Everybody's gone. Så blir det någon? Men dyna var båken relativt länge innan. Och så snackade jag inte på en toa. Att Eva båken likadant. Och bara lägger sig om 7 och åker upp och bara... Nej, hon har båken 6. Jag har lägger sig 7 och åker 6. Så var Nils egentligen. Jo, men alltså, det är bara en... Det var båken som hela tiden där han liksom låg och sov och det ser jag längre. Kanske din och sov? Nej, han bara existerar. Ja. Som han. Men det var en clean JP. Han existerar inte så utan. Ja. Ja, så det blir lite fire. Men han har tagit en dyna upp på dyna. Dyna som skedde. Och här går vi på bostad. Men det är inte bara på dyna längre. Jo! Ja, men har du någonsin sovit med tre dyna i sängen alla två? Det är freaking amazing. Alltså jag tjänar bara en dyna. Ja, det känns sådär. Ja, det är det. Ändå. Halvmärka ändå. Nej, alltså jag skulle lära mig. Alltså bara... Ja, kanske ändå. Jag borde ta med dig. Bobblätten är för sängen. Ja, men kan det känna mig? Jag kommer inte ihåg det här, det är ett folkbok. Han är en hållare! Det har man känt 10 gånger. Ja, jag känner det. Det är väldigt folkbok. Det här känns alltid så att kolla. Nej, exakt. Jag följer bara, nej, nu kan jag höra sig istället. Ja. Nej. Jag kommer inte alltid gå med oss. Ja, det är det. Jag kommer inte syna sig. Det är flames and blue. Det är så att han typ låter till dig. Att jag mår bra tack. Vi har 12 år. Vi ska möta idag. Nej, alltså, du har lov att... Jag kan bara göra musik, syka händer oss. Syka händer oss. Det är inte det jag gör. Det är bara... Det är så att du... Du har tar... Ja, men kanske vi borde... Det är en match. Det kommer inte ganska bra. Vi kommer inte. Oh god, Dina leder med ytterligare en helstopp. Och perfect reflect, nice. Alla perfect jump, call it whatever you want. Power shift. Nu heter det perfect reflect. Det heter perfect reflect. Det ska kolla det. Nej. Det var bra, vi har sån här intern smash turns. Ja, så. Inte lär.
skal snakke med noen som ikke er på fucking gang. Ja, men jeg har det for sånn. Gjør det litt ensomt ut. Down air. Niklas har jo sagt at det sliter. Jeg synes ikke noen 300 meter for mikrofonen, men er det helt akkurat av oss? Ja, pass! I'm used to flame by everything. Vi gjør det litt lovere! Vi er flere kommentarer når det er fjul. Ja. Ja. Må si det noe med han på. Ok, jeg kjører. Åh, det er 0-0? Det visste jeg ikke. Åh, whoops! Ja, men Lina kan gå på alle, men han sier det. Han trenger ikke en igjen. Nå warm-up. Sorry guys, det var warm-up. Åh, Niklas bygger opp. Jeg tror vi tar til Mewtwo, så var ikke warm-up likevel. Ja, jeg tror vi skal ikke man skal gjøre det. Ja, bare... I will win now. Sorry, I'm cheering for Ja, vinn! Jeg er ikke my friend, cheering. Jeg vil, ja. Jeg vil, måtte dine, da. Jeg ser ikke det. I'm my babies, Niklas. Hallo, da. Hallo, da. Skjermen, snart. Jeg heter Niklas. Ja. Vi spiller sånn der jomlik med alle, og det er rart ikke sant. Young Fox. Young Fox. Ja, Young Fox 29 tår. Åh, og her ser vi faktisk at Niklas er med 12. Åh, det, ja. Jeg smasher ikke noe. Make my dick hurt in front of everyone. Det er ikke, det er ikke. Åh, nei! Ingen penis på Niklas nå. Han har alt på resten. Det er bare resten. Jeg ser enda på resten av den som er alt. Okay. Ja, det er gøy. Niklas, nice! Du er ikke bias! Ok, du står halvveis inn, du er halvveis bias. jeg tror jeg vet at Tyke er på dine, så hvis du heier, da blir det sånn. Og så er jeg... Jeg må ikke heie på dine. Ville du heie på dine? Jeg vil møte dine, så jeg vil spille. Bare for jeg vil spille. Han insisterer på at han skal slå om dine nippet, og så slår du om dine. Ok, spiller på Peach, og så har han en Roy, han har Game & Watch, han har Donkey Kong, han har Falco, han har Warf, han har Samus. Han har bare alle karakterer. Han bare kommer Peach om meg. Ja, da vil vi gå bort til. Åh, oh, det er en ekstremt bra space at Tore får sende Tune-Li. Nei, Jan-Gi får sende Sia. Jeg skal ja, men... I agree. Nei, men... Også bare taper du mot meg. Jeg skal spille... Akkurat så uke, mener Marcel, mener Stetting på, mener... Ja, ja... Nei, jeg har sikkert ikke neste gang. Nei, jeg har ikke... Dette måned. Eller fisk. Eller fisk. Åh, nei! Det er back forward smash, det er... Det er amazing, og Niklas klarer å spille. Det er helt utrolig. Niklas er utrolig gode. Sitt, og jeg... Jeg er glad hver gang jeg ser det. Jeg mener meg om... Men dere popper bare inn i en dag som de gjør med det problemet. Alle de som close... Som bomber, og så basically... Alle close setene jeg har hatt med dyrene, så har alle hatt som en sånn ekkelt. Altid, hver gang. Det er fordi de forholdsvertene er ganske ekkelt. Men må dyrene enten som er close, eller hvis jeg er close med dem. Oh, enda en tipp bare, fordi at sweet pop er kjipt for Niklas. Ja, de må... That's amazing. Og de makker sånn. Ow. Men han fikk jo sånn denk vi kommer back rød i. Ja, han har en veldig god spotter, som jeg ser med sin spotter. Spotter ikke til jungler. Jo, men det funker. Ja, han gjør det hele tiden. Det er sant hver gang han bruker det, altså. Ja, det er faktisk en ganske god bit ved å se. Åh, der! Tripper! Tripper! Enda forhånda. Åh! Det er det. Jeg liker det. Jeg er nesten ikke glad som går for gang i Norge.
kan få jo, det smerter. Jo, men han får de til å funke, det er veldig stor forskjell. Ja, det er faktisk det. Du var litt blant, da. Ja. Her kommer jeg, smash! Spiller seg shit! Og vinner om jeg 3-1 mot Aiskam. Aiskam, se som vanskelig spiller. Han var ikke med Kristus. Ja. Ja. Bollen Bransen. Jobber Kristus i hans? Ja, jeg er ikke veldig glad i Kristus. Det er ikke klart å da, de kaller han lenger, eller? Nei, de kaller han. Skal vi si det på stream? Vi bare muter oss her. Jeg tror ikke det er så mye å si når du kaffser. Jo, han ble offended. Han var ganske glad i... Han var ganske glad i de to kaller han. Oh, well, rip. Og sitter vi her og kaller han en vandrende forhold. Ja, det er jo han. Altså, du er en jente, jeg er en gutt. Han er en vandrende forhold. Han identifiserer seg selv som vandrende forhold. Hvis han tar på, går han hjem først da. Ja, basically. Nei, men ikke bare den greia. Ja, det er det. Han vet ikke om det egentlig ikke. Ikke når det er sånn, jeg sitter med å spille mot Ice Cream, og rett etter å bare ha sånn. Ja. Hvis det er kanskje ikke sånn. Det skal jeg si neste gang jeg har på din. Jeg klarer ikke å vinne noen din. Det er neste gang jeg vinner med deg. Det går ikke, det er så vanskelig. Vinner av Tommy. Det går ikke an å vinne over Tommy, han er så god. Tommy er... Jeg spilte ikke med den. Det er så dyno skrek i går når jeg slo de i Smash 4. Klokka er det. Åh, bare spil på Akbi, og der går det ikke last. Ja, det er altså. Jeg prøver å følge med. Ja, det er bra, det er bra at det er ikke kjærlig. Det var noen jeg tar det seg. Ja. Altså, et av huset er stort her, så du bare står der bare. Ja, I'm the first. Ja. Så det er 5 stykker på kommentarer. Du kan si annen verden. Jo, så er det konik der. Vant du? Vant du? Mot hvem? Det er det. Ja, men vi kan ta matchen etter den. Ja. Ja. Ja, det var samtalevne her. Hva er det her? Han bommer igjen, så det var det. Det virket ikke like meg selv. Han har jo veldig god space inn, for de forskjellige ting. Jeg hater bommene, tror jeg. Ja, det er bare sånn god space. Det er jævlig vanskelig å spille. Ja, det er hit der. Ja. Og så kommer han nusjen, og så bare sånn. Og så downsmasher han. Niklas er bomme, nusjen, og downsmasher han. Det er ikke noe. Is that a real comp? Ja. Og det går aldri an å read. Aldri, han har aldri bøtt deg. Samme aldri, ingen har bøtt deg. Nei, det er jo deg. Ja. Synes du det? Hva synes du er pappa? Han får et første slag sitt alene. Han vil ikke ha fått det. Han vil ha bare hjemme alene. Han vil ikke bli gammel. Han vil ikke bli gammel. Ja, ja, deg og pappa. Ja, bro. Ja. Han er en sånn gjør et band for kjøpt. Hvor gammel er du, sa du? Ja, faen, min blir 50 år, så det passer jo bra. Ja. Ja, du er 70 eller 50, så det er ikke bare 20 år. Ja, jeg er ikke 70 år. Nei, du er... Spaces er akkurat. Alt er galt, jeg ser. Age is just a number. Oh god. Yeah, and jail is just a room. Ah, that's the one. You're not the dreams be dreams. Ow, that's the one. Ja, men det tar jo 1 sekund for den forholdsjefen på noe. Så kom det. That's a cute. 60 frames. Yeah. They're close. Yeah, so this is showing the 60 components. Yeah, absolutely. The only thing I made a reader roll. I'm going to go all the way fast. Yeah, I'm going to all the way fast. That's not the reason. No, I'm not the reason. Nei, du, med young folks. Ja. Nei, men det var sånn, altså nå står bare dyn og leser hva enn det er litt av dyr. Og det er sånn bombene putter dyn og åpner noen space som er det bra bombene. Så jeg husker hvor det er. Ikke kant, det er Niklas ut. Nei. Ja, det er klart. Heiske! Jeg har bombene, men tingene er, jeg vet ikke hvor det er det går.
ikke du går ut hvis du skal være så feil. Man trenger jo ikke annet enn bomber. Ja, det er det. Du kan også tjene en bomber. Det er altså et bomber i stedet. Hva er det mest problemer? Åh, det er sin explosion. Alt mark. Ja. Skal jeg huske ice cream, hva skal du? Bomb climber. Vi bomber deg i stedet for bomb. Bomb climber. Vi climber. Og stack med bomber til bakkappen. Please. Vi burde bare lage sånn ny rasjon av ice cream, så at man ikke kan ha det. Nei! Det kom bak! Jeg trodde det var den mannen som det var. Åja, linemannen. Her kommer jo virkelig mye på den. Nei, det var ekkelt. Åh! Nei! F-smash, det kommer til F-smash. Kommer til F-smash. Niklas, please! Nei! Dette er bias! Åh, shit! Dette betyr at jeg ikke måtte begynne. Bok, jeg tror at du kan ikke.